Er dere klare? Da fester vi setebelte og setter i gang. Det lønner seg å lytte til barn. Neste måten som har en ordentlig forebyggingsutdanning i landet, ikke sant? Så, der er den. Det jeg tenker jeg skal fortelle dere litt om, er jo først og fremst hva utvidet skolehelsetjeneste er for noe. Litt om modellen for det, hvordan vi har tenkt, og hvordan vi håper at vi får til å samarbeide. Ja, det er jo mye spennende ting en kan ta fatt i, og nettopp det å tenke langt fremover, og hvor skal vi hen, hva er det viktig å få til, og hva skal en bruke nå den anledningen her til for barne- og ungdomsbefolkningen ute i distriktet. Det var litt av tanken å bruke et seminar i dag til å liksom, få innspill og få ideer og lufte tanker og bruke mange folk til å peke i en retning. Og så er det jo det å bli kjent. Altså, det å møtes, sant? Det tenker jeg jo er en av de viktigste forutsetningene for at vi skal klare å jobbe i lag og utvikle det. Det er tilbudene som vi er nødt til å få til. Så det at mange har sett oss i dag, og at vi har sett mange, gjør det jo mye lettere i neste omgang å ta kontakt og ringe på og spørre, hei du, husker du meg? Svendt. Og den effekten der er kjempestor, det er kjempegodt i det her. Hun her. Hun henger ikke med på skolen, hun har jo trøbbel med, og hun er ikke så flink til å tenke og slike litt sånn. Så hun er i peptest. Ikke bare det, men vi vet jo at foreldrets forklaringer om ungene er helt annerledes enn lærerne og barnehagelærernes. Det er veldig dumt at helsesøsteren ikke skal benytte seg av den kompetansen som disse som ser ungene hver eneste dag i flere år har. Nei, men jeg synes jo det med noe av det hovedet som sitter igjen med meg, er jo det behovet for å tenke mer i sammenheng. Og det er jo nettopp det som var tema og utgangspunktet også, sant? At vi er nødt til å jobbe mer i lag, og at vi er nødt til å være mer på samme banehalde, sant? Og ikke sitte og gjemme oss hver for oss og tenke at vi kan løse oppdraget våre innenfor vår lille øy. Men at vi må ut og jobbe i lag for at dette skal bli bra. Og så tenker jeg at Nord-Trøndelag er et område med lite fastlåste tradisjoner og strukturer, og der det er rom for bevegelse og finne på nye ting og være litt nyskapende. Så det gjør at det er et potensial for å få til noe her som er bedre enn andre steder. Jeg tror den holdningen man skal vel ikke bare gjøre det, eksisterer i ganske stor grad, og gjør at det er ganske lett å få til ting.